Jeg gjør det litt bredere enn akkurat det realfaglige for å få med flest mulig, så jeg skal snakke om underverker i naturen. Og det er litt av liste her. Lista kunne vært mye større, men det er klart naturvitenskap, det er en tungvekter i vårt samfunn. Det må du innrømme samme hvordan bakgrunn du har for. Hvem er det som produserer teknologien, oppfinnelsene, internettet, GPS-systemet? Jo, det er teknologer som ligger der og gjør jobben, og ingeniørene, det er dem på en måte som forandrer verden. Så får vi moderere det etter hvert og prøve å gjøre det beste ut av det, for det kan jo brukes både på den ene og den andre måten, den her teknologien som kjent. Men mine underverker, de er da hentet fra en inspirasjon fra antikken, og i antikken så var det verdens 7 underverker. Og det var altså tilbake til Jesu tid, omtrent den hellenistiske perioden. Hvis du var et bereist menneske da, så skulle du ha sett verdens 7 underverker. Og nå skulle du få se dem. Det er bare ett av dem som fortsatt består. Fyrtårnet var Alexandra, det er bort, men det er rekonstruert, digitalt selvfølgelig. Og det var 139 meter høyt ved innseilingen til Nilen. Så du det der når du var i Middelhavet og skulle finne havna i Egypt der, så du fyrtårnet i Alexandra. Pyramiden er det eneste som står av de underverkene fra antikken. Den var høyere, den var 146 meter. Den har tapt litt i vær og vind siden den gang, for den har stått i 3-4000 år. Og det var det høyeste byggverk i verden fram til 1300-tallet. Solid bygd. Babylons hengende hager. Det var altså en konstruksjon, en bygning med mye grønt rundt, og det var altså en av underverkene den gangen. Og så var det Zeus-statuen i Olympia. Zeus var jo en slags guddom, så de laget en eller annen representasjon av guddommen som skulle gi et sånn mektig inntrykk da. Og der ser du hvordan Zeus ble tenkt den gangen. Kolossen ved innseilingen av Rhodos, det er jo et populært feriested, men der sto det altså en koloss ved innseilingen. Så høy var den. Den har forsvunnet i diverse jordskjelv, så det er bare fotstøtter som står igjen der. Kanskje, hvis du har vært i Rhodos, så er det en bemerkning akkurat til denne punktet der. Så er det tempelet i Efesos, det har jeg personlig vært der. Veldig interessant plass i Tyrkia. Og der står det masse sånn antikke byer, og ruinene av dem ligger der. Og det var et tempel da, som var blant de der 7 verdens underverker i antikken. Og så mausoleet. Det er da et minnested som var i den byen der. Det er alt det bort, men det kan rekonstrueres ved hjelp av datamaskiner, selvfølgelig. Mine 7 underverker, de er fra naturen. Fra ting jeg er interessert i og med at jeg er en veldig naturinteressert person da. Og har jobbet ganske mye med det her, og ikke skrevet noen bøker. Men jeg har skrevet masse forskningsartikler. Og også noen populærvitenskapelige, og alt det der er åpent tilgjengelig på nettet, såkalt open access. Så hvis du vil lese og bruke noen år på det her, så vær så god. Den delen av det er ganske tungt stoff og sånt, men det er jo sånn man må jobbe for å nå fram i denne sammenhengen som jeg jobber innenfor forskningen. Fotosyntesen er første, så kommer fuglenes navigasjon, skal fortelle om det. Jeg har en sønn som er ekspert på teoretisk kjemi, har doktorgrad der, så kjemien har jeg fra den kilden. Og har 2 søsken som er veldig fugleinteressert, reiser veien rundt for å se på birder da, kaller de seg. Så kommer jeg til livet og DNA, og det står stjerna på, det har jeg personlig forsket på. Så det de 3 der med stjerna, proteinmotorene og fine-tuning, altså finstemthet innenfor fysikken. Det er ting som jeg har innenfor mine fagområder da. Og til slutt så er det da samspillet, altså totalsummen av de der andre. Selvfølgelig, her kan du også, som det har blitt sagt før, si at det viktigste argumentet er totalbildet du får, altså syntesen, samspillet i de der andre tingene da. Og vel å merke,
Jeg sier også at det her er bare en liste som hvem som helst kan lage sin egen liste da, hvis du har innsikt i forskjellige ting i naturfenomener som du mener er verdt å framsnakke og forstørre litt. Ok. Først er det plantenes fotosyntese. Det er jo pensum i skolen. Fotosyntesen. Det er altså en prosess som skjer i de planter, der den fanger opp karbondioksid, som vi er litt redd for i dag, og så bruker den vann, og så får den energi fra sola på når det er lys, og konverterer det da til oksygen, og den der formelen der, det er sukker, glukose og vann. Og katalysatoren, hemmeligheten, trykket her, det er altså en katalysator, som vi kaller det, som hjelper prosessen fram. Og det der er altså grunnen til at det finnes næring til alle levende vesen på denne kloden. Det er den der prosessen. Ganske enkel prosess, er det ikke det? Altså det er snakk om noen kjemikalier som mikses litt, og så kommer det ut noen nye kjemikalier i den andre enden. Vel, vel. Det skjer slik i realiteten. Man tror for eksempel at det oksygenet som kommer ut til slutt i oksygenet i atmosfæren, det kommer fra karbonoksygenet, men nei. Det kommer ut fra oksygenet i vann, H2O. Og oksygenet fra karbondioksid, det da switches over til vannoksygen. Og det er et lite hint om at denne prosessen er litt mer intrikat og litt mer innviklet enn vi i utgangspunktet tror. For nemlig, det er ingen menneskelige kjemikere som har klart å få til den prosessen der. Den er utenfor vår rekkevidde. En gang klarer vi nok å få til prosessen ved hjelp av vanlig laboratoriekjemi og slikt, men vi gjør ikke det per dags dato. Jeg sjekket med min kjemiker om hvordan det kunne gjøres i kjemilaboratoriet ved hjelp av vanlig kjemiteknologi. Så glukose, altså sukker. Sukker er jo for eksempel i stivelse, det er jo lange kjeder av sukkermolekyler i polysakkarida, så blir stivelse, og det får vi fra poteter og fra korn og alt det der, da får vi stivelsen. Den kan produsere fra glycerin, som igjen kan lages fra petroleumprodukter, som igjen kan lages av olje eller kull. Det vet man. Men alt det her, det fossile spor etter planta. Altså oljen er jo fra planta som har levd en gang i tiden og dødd. Kull er fra planta. Så hvis du skal produsere ett gram sukker eller få til den der CO2-fangsten, så må du altså be plantene gjøre det. Det er jo litt paradoks, er det ikke det, at plantene kan en kjemi bedre enn oss. Slik er det. En liten illustrasjon her. Sukker er jo næring, så er det altså i stivelse og andre ting. Her har en teskje i sukker. Ingen kjemilaboratorie kan lage denne sukkerskjea. Det er et clean, hardt faktum. Dette produseres ved hjelp av planter. Og hvis vi skal gjøre det samme, så må vi bruke fossile planterester, eller gå til plantene og få jobben gjort i fotosyntesen. Det er fantastisk. Det er et hardt faktum. Der. Produktene oksygen og sukker, altså
den luftmolekylet vi trenger i forbrenningen, og det næringsmolekylet vi trenger, kommer fra samme prosess. Det altså en miljømessig genistrek, uten tvil. Løse CO2-problemet og matproblemet. Det en matfabrikk. Og det skjer altså i bladgrønnkornene der, i planteceller. Der skjer den mirakelprosessen som fotosyntesen. Jeg snakket med en eldre kollega på jobben en gang. Hun fortalte at hennes far var professor på Landbrukshøgskolen på Ås. Og når han hadde forelesning om fotosyntesen, da var det andaktsstemning på Landbrukshøgskolen. Det var høytid, for det var en prosess man vet at man avhengig av. Man ikke i nærheten av å få det til ved hjelp av human innsikt og teknologi. Det altså skjer ved hjelp av de plantene. Så avhengig av evig av dem. Jeg tror nok en gang så vil man klare å knekke denne koden, og da knekker man også CO2-problemet. Men, og da får man helt sikkert en Nobelpris for det. Så vær så god, kom igjen. Det ikke utenfor rekkevidde nødvendigvis. Men det utrolig sydd sammen. Da bruker jeg tegn på det. Det et design. Og det der altså en fine-tuningsmarkør med et hjerte i. Det et hjerte i det her som ligger i naturen for oss. Så det fuglenes navigasjon. Det der var en fugl som ble fanget i Tyskland i 1822. For man visste nemlig ikke hvor fuglene kom fra. Det var en litt sånn hemmelighet. En del av trekkfuglene forsvant bare. Og hvor ble de av? Gikk de i dvale som isbjørn, eller var det en tornerosesøvn? Hvor ble det av alle de fuglene som var om sommeren? Hvor ble de av om vinteren? Cirka 15% av alle fuglearter er trekkfugler. Og fra Norge er jo trekkfuglene, når de kommer, veldig tallrik, slik at 80% av fuglene forsvinner fra vårt land når det kommer vinter. Den trekker sør, og den pila der, den løste litt av koden, for den sa det her var en pil fra Afrika. Det klarte man å identifisere at den var ikke fra våre breddegrader. Det var fra andre deler av verden. Og det tyder på at trekkfuglene, de fuglene som forsvant, de var i en annen verdensdel når vinteren kom. Og der en fugl som vi har klart å feste en sånn lyselager på, det er tamminksnipe, en liten fugl, vaderfugl, kystfugl, ut på kystområdene vi har. Man festet en lyselager på den, og fulgt av hvor den beveger seg under trekket. Og den går altså fra Finse på Vestlandet, var den her merket, og så tok den seg en tur over til Europa der, og ned til østlige deler av Spania, tok en liten ferie der, og var en stund og spiste seg opp, og så over Middelhavet der, og nedover krysset seg Sahara, og var i Mali under vinteren, og om sommeren, når det nærmet seg, så tok en turen sørover mot Middelhavet, litt annen rute. Der slutta lysloggeren å virke. Men fuglen ble fanget oppe i Finse i sitt nærområde med loggeren på, og man klarte å avlese loggeren hvor kursen hadde vært, bortsett fra siste delen. Slik at det her var altså en genuin rute. Her er rekorden. Rødnevterne, det er den som har lengst trekk i verden. Og hvordan finner den fram? Det har vi jobbet mye med forskningsmessig. Hvordan det der går an. For det snakker om interkontinental navigasjon. Det er ikke bare å komme seg til Kristiansand eller en småtur til Oslo. Det er interkontinental som flyene er avhengig av for å nå fram. Den der, den altså nesten halve jordkloden da, i bevegelse, og tur-retur, det er ca. 30 000 kilometer det der. Og det blir altså, omkretsen rundt jorda er jo 40 000 kilometer, så nesten altså en reise rundt jorda, fram og tilbake halve kloden. Der
fra Nord-Norge i år. Vi hadde jo en fantastisk sommer i Nord-Norge. Jeg må drive litt reklame over, vet du. Og da var vi opp sammen med en av mine brødre da, og så på Rønnebbternes, som var ute på noe som heter Reinøya. Og det var en kjempestor flokk. Og de fløy rundt, og de er veldig gode til å fly da. Og de har også kommet fra sørlige breddegrader, nærmere Sørpolen, opp til Nord-Norge der, og har hekket der, og har mat nok om sommermånedene, og så forsvinner de over i disse tider da, og blir søringa deluxe. De har midnattssol, både i januar, februar, og i juni-juli. Slik at det solelskere må det være. Men det maten selvfølgelig som gjør at de gjør den jobben. Men hvordan det her mulig? Jo, man har funnet da et magnetsensitivt protein som heter kryptokrom, Kry4, som har en, altså, kan sense retningen i magnetfeltet. Og det betyr at den har innebygd et kompass, sør-nord-kompass, styrt av magnetfeltet i øyet. Slik at det er en av hemmelighetene, at man vet retningen. Det vet jo ikke vi mennesker. Vi har ikke innebygd noe sånt. Vi bruker en GPS eller en kompassnål, men de har også et magnetsensitivt protein som gjør den del av den jobben. Der er koden for det, når det folder sammen, og det er da så budskapet der, som har en sensitivitet for retning. I tillegg så er det flere andre mekanismer bakom der, nemlig en mekanisme som har med, som lukter, altså kjenner igjen lukt. Altså alle områder har sin lukt, og vi har jo ikke noen spesielt god luktesans da, men det her er superemne til å kjenne igjen sitt hjemmeområde på lukt. Og den tredje mekanismen er visuell, slik at det er da flere systemer som er integrert sammen til en helhet som gjør at den klarer altså å finne fram på meteren over kontinental distanse. Forbløffende. Først i vår tid har vi kommet på det nivået at vi klarer oss å jobbe og navigere internasjonalt. Men fuglene har altså av en eller annen grunn hatt med seg den der kompetansen innebygd i sitt design fra starten av. Så den får også en designmedalje hos meg da. En wow-følelse. Jeg har egentlig lyd på den her som du får et utrop. Da. Virker ikke akkurat her. Liv, det er det tredje caset. Dette er en bok som nettopp har kommet ut. Dag Hessen, den heter Liv bare. Og han, i reklame på boka så står det Liv er en bønn til leseren om å være takknemlig for det vinnerlodde. Dag Hessen er en profilert humanetiker i Norge. Vært i mye debatter med han. Han har en veldig direkte forståelse av biologien bak det her. Og han er ganske ærlig også på de punktene. Vi skal sitere fra side 9 i boka. Livets opprinnelse. Her har ikke Darwin noe å fare med, og det har vel heller ikke dagens biologi. Det er en ugjennomtrengelig mysterium, et under, men en forklaring som må ligge på et langt høyere nivå enn de jordiske krefter formår. Jeg synes det var godt sagt det. Det er sagt altså av en humanetiker som er villig til oss, tross alt, å se virkeligheten i øynene. Du må lese det en gang til. Ja. Det er om livets opprinnelse igjen. Her har ikke Darwin noe å fare med, og det har vi heller ikke dagens biologi. Det er et ugjennomtrengelig mysterium, et under, med en forklaring som må ligge på et høyere nivå enn de jordiske krefter formår. Når vi studerer naturvitenskapen, så har vi tross alt fasiten vi studerer. Den samme virkeligheten vi forholder oss til, og vi må kunne fortolke den i omtrent samme
språk da. Ellers så bygger hesten veldig mye på filosofi da, så han har noen filosofiske løsninger. Kanskje vi filosoferer oss fram en gang, men realiteten er der at den filosofiske løsningen må ligge på et høyere nivå enn vårt, kanskje på et himmelsk høyt nivå. Så det her må fortjene en designpris. Og dessuten så snakker han ikke korrekt om Darwin heller, for Darwin han sa følgende han. I sin mest berømte bok, og det siteres aldri. Han sa følgende, there is a grandeur in the view of life, with its several powers, having been originally breathed by the creator into a few forms or into one. Og breath, det altså innblåst, altså det er det fra Genesis, skapelsesberetningen der, at livet det innblåst av skaperen, det sa Darwin himself. Så Darwin har å fare med der, det er skaperen da. Det står helt klart. Veldig få er klar sitere det. Det sier bare at her har Darwin ingenting å fare med. Er det her ingenting? Han har jo et argument i hvert fall. Han har noe på hjertet, den godeste Darwin. Selv om han har argumenter i annen stil, altså, så sier han at starten, det var tross alt noe som var innblåst av skaperen. Der blir designpris også til det produktet, det første liv. Og det er ikke noe kontroversielt i hele tatt å si det. Det står, det finnes per dags dato ingen naturvitenskapelig teori på hvordan det første liv kom der. Det er å bli der som et slags mirakel da. Og det er mange som sier at livets opprinnelse, det er i hvert fall nesten et mirakel. Og nå kommer vi inn på det litt mer teoretiske som jeg har jobbet med da. Så håper du har en forståelse for det også. Jeg skal prøve å illustrere det litt. Det er DNA. Som tekst. En av de forunderlige tingene vi har oppdaget innenfor forskningen er at livets DNA, innerste hemmeligheter, er organisert som en tekst. Som vi kjenner som tekst. Samtidig så fungerer teknisk da, sånn som moderne teknologi. Slik at det er veldig rart at det er sånn, for før oppdagelsen av DNA så trodde vi bare at det var noe mikroliv inni den eggcellen og sædcellen som ble til en organisme. Da. Men nå har vi jo funnet ut, det er jo en tekst som forteller hvordan det hele skal organiseres og bli til noe som står her plutselig. Så det er slags en tekst. DNA som en tekst, det var allerede den som oppdaget det, brukte det ordet i 1953, Watson og Crick. Og en tekst, da må du spørre deg, hvem er det som har skrevet en tekst? Det er nærliggende spørsmål. Dette er altså en tekst organisert som vi kjenner som tekst da. Hvem har skrevet det? Er det et språk? Er det programvare? Hvem er det som skal lese og forstå denne teksten? Og ved siden av har jeg en tekst også. Ganske berømt tekst, det er noen som ser hva det er for noe. Kan hebraisk. Det er 10 bud da, på hebraisk. Det er en tekst også. Uforståelig for de fleste av oss. Og den kopieres, har jo opp igjennom århundrene kopiert og oversatt til forskjellige andre språk. Så det er også en tekst. Og da kan vi se hvordan det lagres de her naturvitenskapelige tekstene, DNA-tekstene og kulturtekstene. Bare se så analogien her. Kulturtekster, sånn som det der steintavlene, visste dere. Det er alfabetisk med grammatikalske setninger. Altså, tekst, det betyr, kommer fra ordet tekstil. Ting som er altså vevd sammen. En tekst er jo ikke bare ord som står alene. Det er vevd sammen i et teppe, kan du si, som gir forståelse, referanse, har grammatikk og sånt. Det som gjør det til en tekst. Den grammatikalske setningen, de har vokabular. Hebraisk bibel har ca. 7000 ord. Gresk nytestament har 8000 ord. Og King James Version har ca. 5000 ord. Ordrikdommen var litt større før der.
med over 30.000 setninger i King, i King James Version, som en referanse i tekst ofte i den her sammenhengen. Da. Det finnes håndlagede kopier av den her kulturteksten, og den trenger en sosial kontekst, leseferdighet for vedlikehold og fortolkning. Så det tekster, kulturtekster. Og den understøttes av dem som interessert i teksten, altså kulturelle institusjoner og folk som har bygget ritualer og viktige livsmarkeringer basert på det her teksten. DNA, som ble oppdaget som livets små bokstaver, de har fire bokstaver med setningslignende gener, altså et viss mengde DNA med start og stopp, det er et gen, altså et, lager et produkt. Og det få ord, 20.000 aminosyrer, som er ordene i den der genetiske verden, men det er mange setninger, ca. 100.000 proteiner, altså sluttprodukter, kan lages av, av de der setningene, og det spleiser sammen også, så at, at det er et intrikat system med det der, det er ca. 30.000 gener, men den kan lage 100.000 genprodukter, og hver har en lengde på ca. 400 ord, 400 aminosyrer, slik at du har samme liksom, struktur som i språket. Den kopieres ofte, de er selvkorrigerende, og det er få endringer i teksten, få mutasjoner. Den tar vare på seg selv ved hjelp av korrekturleseprogrammer. Bare det at det finnes korrekturlesning i det her systemet, det får jo en vitenskapstenkende person til å få hakeslepp. Finns det virkelig måter å korrigere på? Det gjør det altså. Det kan du bruke et forskningsliv på å finne ut av de korreksjonsmekanismene i DNA. Det er flere hundre av dem. Den værende maskinkoden, liksom, originalprogrammet, det edleste den har fra endringer. Ja, den trenger en kontekst, sammenheng for å fortolkes, og få sin funktion og få kopiering og få, for å få sitt vedlikehold. Så kontekst er veldig viktig. Selve konteksten og det sosiale konteksten for kulturtekster. Og den understøttet av et nedarvet system for celleregulering som er i cellene. Systembiologi kalles det. Og her er litt sånn indre medisin da, fra cellene. Og hvordan den avleser koden. Den har altså en dobbeltstreng, og det gir muligheten til å kopieres veldig greit, og så er det en kodende del av strengen, og den andre da en kopid, komplementære delen av strengen. Og så begynner den å avlese da, den får et start, nå skal du begynne. Og så får den koden der, UAC, det er tyrosin, altså det blir en Y i genverdenen, og tar neste tre, leserammer på tre, og da får han fenylalanin, F, og så tar han GGC, og det blir da alanin, A, og det blir, du skjønner at det her er et design. Altså det er leseramme, og den produserer ut fra leserammer teksten som er inne i genene våre, og som gjør jobben til slutt. Det er for eksempel det som er inne i genene til i fotosyntesen, og det apparatet som er bak det, det er cirka at fotosynteseapparatet har i hvert fall cirka 30 gener, så vidt jeg har sett i sitt apparat. Da. Så det er en intrikat mekanisme for å produsere det her systemet, og digitalteknologien, da, som er mitt livs største oppfinnelse, av ingeniørene. Den bygger på akkurat samme system da. For det, da er det digitalt, da er det totalsystem, 0 og 1 det går på, ikke 4-talssystem eller 20-talssystem eller 29-talssystem som er bokstavsystemet vi har da. Da er det altså et digitalt system i datamaskiner med 0 og 1, og så har du leserammer på 8 gjerne for å få bits, bytes da. Og på en måte, når ingeniørene har utformet, designet datamaskinen og den teknologien, så har de reprodusert noe av det dype i seg selv.
Det altså gjenskape noe av det som ligger der fra før av, da, originalvaren, i, altså tenk, ingeniøren, han har klart å gjenskape det i en annen kontekst, da, ved hjelp av en helt annen teknologi, som er avhengig av strøm blant annet, mens biologiteknologien er avhengig av planter og mat, og har veldig forskjellige mattyper den kan leve på, så er digitalteknologien avhengig av en bestemt spenning og strøm og, så videre, og ladning og sånt. Da. Men det er gjenskaping av noe i oss selv. Du skjønner her at en tankegang som liksom sprer seg over hele linja her, det er et system, en sammenheng i det, det er sammenheng for skremmende underfullt vist, for å sitere en viss bok. Ja, så kommer vi til neste punkt, altså gener virker sjelden alene. De virker sammen med andre gener. Og da har vi oppdaget de siste 20 årene som heter molekylære motorer. Jeg skal bare vise noen visuelle eksempel på det. Her er den artikkelen som startet det raset innenfor forskningen som designet og etter så funn av slike systemer i mikrokosmos i, biologien. Da. En artikkel av en som heter for Bruce Alberts, The Cell as a Collection of Protein Machines. Preparing the next generation of molecular biologists. Lederen for National Academy of Science skriver en sånn artikkel, så finner en hel herskare av folk og sier, her er noe å finne, her er noe å oppdage, her er noe å grave i, forske på. Og det begynte man for 20 år siden, og per dags dato så er det altså mange fantastiske resultater. Det er altså snakk om maskiner som ligger og jobber i oss hele tiden. Eksempler. For å ta noen par detaljer da. Først har du den teksten som er laget av den der, de der 400 aminosyrene, eller hva det skal være, altså en tekst som er skrevet opp ved hjelp av kjemiske signaler rundt omkring. Den folder seg sammen i en tredimensional struktur ved hjelp av kjemiske lover og ladning og hydrofobisitet, at den forlater vannet, og til slutt så har den sin operative form. Da er den klar til å sette sammen som en maskindel i en molekylær motor. Her er et eksempel på en så enkel molekylær motor som jeg har forsket på ved Universitetet i Tromsø. Den heter uracil DNA-glykosylase. Den reparerer da en bestemt feil i DNA. Det er en av de 100 reparasjonsmekanismene som ligger og gjør jobben. Den der får du kjøpt av Arctic Enzymes. Jeg tar riktig pris her nå. Hvis du har mye penger med, så er det snakk om skal vi se. Den er, ja, 25 millioner kroner per gram. Altså grunnen til at noen er interessert i akkurat å kjøpe noe sånt er at den kan ødelagt DNA kan denne her være med å reparere. Altså kriminal etterforskning og slikt, så er det interessant da, å ha DNA-spor som du kan være litt ødelagt på grunn av tidens tann og sånt. Og så kjører du gjennom reparasjon, og da får du da den originalkoden tilbake. Så, men prisen er, du trenger ikke ett gram, altså, du klarer med veldig lite, men altså, gramprisen er i den stilen der. Da har vi jobbet mye med i Universitetet i Tromsø. Mange forskningsprosjekter på det. Og det her er veldig sjelden, da. Det er bare en av en liten herskare alternativer som gir noe operativt i den stilen her, for det skal både folde seg sammen i rommet, og så skal det gjøre jobben sin, og knytte seg til DNA i tilfellet her. Da. Så det er veldig sjeldne ting. Her er en annen eksempel som kanskje er litt mer direkte å forstå. Det er altså i cellene våre er det sånne kanaler, porina, det jeg snakker om her. Altså en, membranproteiner kalles det. Et stort forskningsområde for medisinerne er interessert i det der. For de fleste medisinerne går på membranene i cellene. Så, og medisin, de har bestandig veldig mye forskningsmidler å komme. Så derfor har de jobbet mye med slike akvaproteiner, eller membranproteiner generelt. Da.
Og det var altså en åpning i celleveggen som skiller da indre fra ytre, og der kan det strømme vann mellom, aqua er vann, vann, H2O, det er en veldig sterk sånn dipol med en negativ side og en positiv side, og det røde oksygenet som er negativt, så det skrur seg gjennom det der som en vindeldør, og det er bare vann som slipper gjennom den der skrumekanismen da, på grunn av konfigurasjonen på det. Så den svinger molekylet gjennom, og det er cirka 1 milliard vannmolekyler, de røde og grå her, som går gjennom i sekunder på en rekke på hver av de åpningene i cella vår. Og Peter Agra fikk Nobelprisen for det der i 2003. Så bare en sånn sak gir deg en Nobelpris. Han var på Universitetet i Tromsø her og besøkte oss, og han sa det noe som jeg merket meg veldig godt da. Likte å høre det, han sa, så for når du har vunnet Nobelpris, da er du i eliteserien. Da kan du ikke komme høyere i vår sammenheng da. Men han sa følgende det, til oss da, som hørte på at dere skjønner, sa han, at naturen, det er den som er mesteren her. Vi er bare elevene, sa han. Så han var ydmyk da, han forsket på noe som var større enn seg selv. Han var en liten elev, og naturen var mesteren da. Så han brukte det ordet. Der er en ganske berømt, en kinesin, det er en molekylær motor som foretar transport internt i cella, og tar med seg søppel ut og næringsstoffer inn. Og der er en animasjon av den der kinesin-motoren. Det er altså den som vi kan gjerne kalle cellens piccolo. Den er altså foretar transporten. Og jeg presenterer det for noen kollegaer på jobb da, som ikke har jobbet med slike ting, og så sier de at ja, det her må være bare en analogi, altså en metafor som brukes. Det er ikke ekte, det er ikke sånn i virkeligheten. Jo, det er det. Det er sånn det foregår i cellene. Altså, man har klart å få bilder av det der, og de har føtter på en måte som går. Og det er ladningen da, som endrer seg på pluss, minus, pluss, minus, pluss, minus, og da drar du deg i en retning når du skifter på den måten. Så det, fottrinnene er altså virkelige ting. Motorene har komponenter. De er bygd opp av proteindeler fra hver sin gen og satt sammen til en helhet. Så det er ikke en metafor, det er en realitet, det er akslinger, det er altså virkelighetens verden nede i nanoteknologien der da. Og der er kanskje den mest berømte da, flagellen i cellemembranet, som gjør at vi klarer å få framdrift på en del bakterier, også sædceller for øvrig, så det er ikke helt ukjent for oss. De har altså en framdriftssystem som det roterende systemer, og den har en sånn flagell da, som roterer, gjør at det hele får framdrift, ganske greit. Framdriftsmotor, reverserbar maskin, altså kan snu retninger. Det er cirka 45 nanometer, turtallet 20.000 til 100.000 i minuttet. Det går fort, altså det er fortere. Hvis du ser på bilen din, så har den kanskje 2-3.000 i minuttet. Hvis du gir på en del, kanskje 5.000 da. Hvis du har Formel 1, så kan du kjøre på 20.000. Jeg har ikke prøvd det, altså. Det går an å få motorer, gå fort, men den her står det i fleste. Og det er 40 komponenter i den. Genprodukter som er satt sammen til en helhet, og halvferdige moduler er da en hindring, fordi at det er samme som en motor som har halvfabrikata. Den duger jo til lite. Det må være fiksferdig, og på podiet for å få den ønskede funksjonen. Design. Og der kommer neste argument. Ta det også før jeg avslutter. Det er det vanskeligste. Da må du kunne ha fysikk. Er du klar? Det er et gammelt argument. Det er anerkjent over hele det vitenskapelige miljøet. Det ble annonsert av Brandon Carter i 1973, og det var på 500-årsdagen for feiringen av Copernicus. Det skjedde i Polen,
Kopernikus var jo polakk, og Kopernikus liksom var han som planta sola i sentrum, og så jorda som en i periferien, slik at det kalles den kopernikanske vendingen innenfor vitenskapen, at vi ble liksom litt ikke så sentral. Det hadde stor sånn filosofisk betydning, den kopernikanske vendingen. Men Brandon Carter da, kom med noe som snudde hele tilbake litt, nemlig at verden som vi ser den, den er veldig flott og fint designet for å kunne produsere liv og menneske. Og argumentet, det er da slik, de der naturkonstantene, det lærer om hvis du jobber med fysikk på videregående skole, det elektronets masse, det er da en liten fraksjon av kilogram, det elektronets ladning, det gravitasjonskonstanten, og så sånne ting, det masse sånn konstanter du har lært å regne med hvis du har jobbet litt fysikk. Og det har vi alltid trodde at det der, det var bare tilfeldig. Men, det viser seg at det ikke er tilfeldig i hele tatt. Alle disse har fått presis de gunstige verdier. Universet er nøyaktig slik designet at liv og menneske kan eksistere. Endrer du litt på den der massens, elektronens masse, da dreper du universet. Det høres jo brutalt ut, men det vil ikke fungere, det vil ikke lage noen struktur, det vil ikke lage en interessant kjemi, en interessant biokjemi, det blir bare en grå substans ut av det. Det er altså laget slik at det blir noe, et byggverk ut av det. Det har liksom en framtidskvalitet i seg til å bli noe. Og jeg husker når jeg fikk vite om det der første gang, da var jeg på første jobben min på Universitetet i Tromsø. Det kom en professor inn som heter Christian Dyste, som var vår professor i anvendt matematikk. Han sa, Steinar, det har gjort en stor oppdagelse. Naturkonstantene er ikke tilfeldige. De er finkalibrert innenfor smale intervaller for å kunne produsere en interessant og bærekraftig kjemi for avanserte konstruksjoner. Og da kjente jeg for et sekund, det er jo fantastisk. Det er stort. Det er noe som fortjener designpris. Og der viser jeg ikke fram en note, men viser fram en gitar. For det der kalles fine-tuning-argumentet innenfor fysikken. Jeg skriver masse bøker om det. Artikler, det står seg. Og det er det samme tanken som at en gitar, dere som spiller litt, vet jo at en gitar, det er mange måter å stemme en gitar på falskt. De fleste er rimelig falsk. Det er noen få måter du kan stemme harmoni da, med toner og overtoner på en gitar. Og det er nettopp slik universet er skrudd sammen, at det gir harmoni i byggverket. Da. Så det er fine-tuning, finstemming-argumentet innenfor fysikken. Ja. Pepperkaka er en annen illustrasjon. Baker du pepperkaka, så må kakeoppskriften være rimelig innenfor rimelige grenser for å bli noe spisbart, å fungere som mat, altså behagelig, god, skikkelig kost for oss. Det er ikke mye å gå på der. Du kan jo prøve Torbjørn Egers pepperkakevise, og bak etter den så vil du oppdage at det her går ikke. Altså. Ja. Det er en vitenskapelig artikkel om det med fine-tuning for noen måneder siden, og den støtter opp om saken. Selv om det her skjedde for mange år siden, så er det lite kommunisert, men det står fortsatt fast. Så samspill i naturen er det siste argumentet. Helheten. Det er altså kretsløp i naturen overalt. Oksygenet har sitt kretsløp, vannet har sitt kretsløp. Det er et samspill som er bærekraftig, som vi sier. Så det er summen av det hele. Og det var Einstein enig i. Nei, Darwin har snakket om her. One cannot look at this universe with all living productions and man without believing that all has been intelligently designed. Yet when I look, og så sånn på det ondes problem da. Men jeg sa, det var, du kan ikke se på det her uten å tro at det her er intelligent skrudd sammen. Han brukte de der ordene. Så han var i en sånn opprør med seg selv da, akkurat på det punktet, men han så kraften i det her argumentet. Selv om man hadde andre mer filosofiske opplevelser i
i negativ retning. Ja. Så jeg må ta det her diktet om Newton og eple også. André Bjerke, som var en veldig sånn, god forsvarer for våre tankeganger for en del år siden, han er berømt dikter. Han er død nå, men han hadde diktet her da. John Ruskin skildrer i et aperçu den vitenskap hvis instrument er tallet. Altså, oss. Den tenkemåte han har valgt å kalle den 19. århundres tordensky. Den fatter dårlig at en fugl kan fly, men det er desto bedre at en sten må falle. Som tyder står da Newton fremst blant alle med dette han ga verdensry. Han ser et eple falle, og med rette har forskerånden tydet sin erfaring som tyngdekraftens virkning på en kropp. Han ser det tunge og overser det lette, for han vil ikke gi oss en forklaring på hvordan eplet først har kommet opp. Det er klart, der det store ligger. Et eple er et rent naturprodukt. Fotosyntese og alt, og du kan spise det uten å være redd for forurensning og bakterier og noe som helst. Det er altså ferdig laget til spisning for andre individer enn planterike. Da. Ja, så der var Einstein, han, som jeg tok foregrep litt her. Han sa følgende, han var jødisk forsker. I want to know God's thought, the rest are details. Han gikk for det store bildet. Det er det vi må gjøre. Store bilder. Og det store bildet er at naturen viser oss funksjonelle systemer som peker utover seg selv. Genistreker og smarte synergier er implementert i skaperverket. Og det er en veldig interessant å være med på å oppdage noe sånt. Det er helhetlig. Det er en symbiotisk planet, som man kan kalle det om. Altså ting som spiller på lag, samhandling. Er veldig, veldig implementert i planeten. Og hvis du skal ha det på enkel formelt vis, som en matematiker gjerne vil ha tingene, det er materie og tid og informasjon som skaper det biologiske universet og det kosmos vi lever i. Og den siste der, informasjon, det er en grunn bestanddel i vårt univers. Det har vært med og nylig nå publisert et paper på det hos Royal Society, som er en av de beste plassene du kan publisere ting i verden. Informasjonen, den er der. Du kan ikke fornektes. Den taler sitt språk til oss da, når vi bare ser det i øynene. Så på en måte er verden trinitarisk på denne måten også. Den materien er der. Tida, den tikker jo og går. Det er asymmetrisk. Men den går fremover, og så er det noe som ligger der også, fra tidenes morgen, eller vi vet ikke. Men i hvert fall har vi funnet det, at det er informasjonsrikdom og designrikdom i den naturvitenskapelige delen av universet. Takk.